Hjemmebrygging av øl har sunket på landsbasis, men bransjen opplever nå en økning av hjemmebryggere som er opptatt av smak og kvalitet. Det er uenighet om hvilke konsekvenser hjemmebryggingen vil ha for butikkølet. Det er relativt bittert når du bruker en god måned på å lage noe som blir dårlig til syvende og sist, fordi man ikke har riktig kunnskap. På Sagen i Oslo brygger Christer Gangfløt sitt eget øl. Han ser mange grunner til å brygge selv. Fordi det er for det første veldig spennende, fordi det er noe som skjer akkurat nå, som man har mulighet til å være med på, nesten som en sosial bevegelse. Og så er det jo relativt dårlig tilbud av øl i Norge, og helt sykt dyrt. Så nå skal vi opp i 77, eller 76. Spørs om ikke man har enda varmere for å... Men er det en idé å ha det dere lagt inn til denne før? Mhm. Er det en idé å ha det dere lagt inn til denne før? Sikkert en god idé. For å slippe prøving og feiling, er det mange som velger å begynne med et bryggekurs. Det har økt hvert år, men siste året har bare eksplodert interessen rundt øl. Så det har blitt enorm pågang. Vi har fulgt hele tiden. Petter Nome bekrefter at hjembrygging er en trend. I gamle dager, da det ble brygget på alle gårder i Norge, så er det jo mindre enn før. Men hvis du ser på liksom de siste 100 årene, så tror jeg nok at det er en bølge nå som ikke kan sammenlignes med noe av det vi har sett tidligere. Det er så viktig at denne er av. Ja, det ser sånn av. Christer kjøper mindre øl fra butikken nå som han brygger selv. Han mener hans eget øl smaker godt nok. For det første så er det ikke sånn at vi kan lage bedre øl enn hva som helst som produseres. Vi kan produsere bedre øl enn noe av det du kan få kjøpt. Nome tror ikke hjembrygging truer de store bryggeriene, men heller at det skaper økt interesse for øl generelt. Hvis noe truer de store bryggeriene, så er det på en måte litt på godt. Altså, ungdom drikker mindre enn før. Og det er en god ting. Altså, jeg synes det at ungdom drikker på en annen måte, mer opptatt av smak enn mengde, er bra. Det tapet tar vi gjerne.